Johannes 3:16, his only begotten son. Jeg har hørt nekvar debatter om det, og hvor det only begotten son, det det jo i King James. Og da det stender only begotten son i King James, så det retta. Men som skilje, så det griske året som underliggende her, det homogenes. Homo merker øynaste. Genes genetiskt. Men det også vi generera. Det har vi gena gjøre. Gen kommer herfra. Det vil si at gita to beget, get, gen, det det som bor ut i. Og at gita det som henter ta i gittnavren henter det, ta i konan ver vi baden, ta henter gittnavren. Og viser i tog at tar hava øsne, når det kan todjas til øynborne, men tar det av alt øyngittne, only begotten. Hvor hava det til? Ja, men du først til Lukas 8, og leser sæleprysan Mario, ta Gabriel kommer til henne. Hva sier han? Du først til en definerande tekst, og leser han, kraft hins haksta skal skugge i vet her. Det det som er, ta kraft hins haksta skal skugge i vet her. Ta vær hon vid baden. Ta vær ta særlige. Ta vær ta særlige vi Jesu føying til at han var giten av gode. Og før man har hukst om det, så du vidt bæg giten og født. Vi giten vi Guds livande og værande i året. God vi git i okkon, and he hath begotten us again unto a lively hope. Han vil endur født okkon, til endur git i okkon, til øyna livande vevn, stendur til Petersbrevnen. Ja. Og vi født av god, vi Guds bød. Men, kvært det så vi Jesus? Han Guds øyn borne, eller han heldig Guds øyn gittne? Ja, Lukas 8. Det likla teksten til at det her. Så mye var det. Lukas 8, 35. Fra 34. Then said Mary unto the angel, how shall this be, seeing I know not a man? And the angel answered and said unto her, the Holy Ghost shall come upon thee, and the power of the highest shall overshadow thee. Yeah. The power of the highest shall overshadow thee. Therefore that holy thing which shall be born of thee shall be called the Son of God. Og jeg trykker vi også tar av løyta og åra opprona frøyelige, generera til fra byrjan av og fram, til her som det byrjar og holdt fram. Ja, men det fra byrjan og holdt fram, hvor skal man så bare taka endan og sige ein borne? Det fra gittna til føying, men homogen, gen, det holdt her nere av gittna var støynum. Genstøynum.
Det är härifrån vi får genåret, gen, och gener. Det kommer härifrån. Du har där valt only begotten. Den isländska bibeln har alltid sagt en geten. Fra 1504 inntil det. Ja. Nå så det voiseroi. Altså, jeg tar ikke det bare, som man sier, for face value. King James Bibelen sier only begotten, så det det optimale, det rette. Og det ikke rett imot til det. Og øysene leser du attertalvener, første blæser jo, hva stendet du om fedrene her? Jo, tar gauto. Abraham gæt Isak, og Isak gæt Jakob. Gæt. Og hva stendet det om møver, ta ut her 8? Jo, ta baurut her i heim, ta føddo. Det det naturligast. Og det også det som byrjanen til Jesu komo. Det gittnavren. Heilige anden skulle komme i hverandre. Ta koman ur himmelen. Ta med gitten. Heilige anden kom i hverandre. Ta verden ved bad. Ja. Det pura sikkerheten her. Pura sikkerheten her. At det rette. Øyngittende sånne gods. Jesus øyngittende sånne gods. Og en feir gitur. Og en maur føyer. Jesus var, hva stendet det til Matteus 8, 25? Nei, 23. Behold, a virgin shall be with child, and shall bring forth a son. Bring forth til a fua. Og vers 25. And knew her not till she had brought forth her firstborn. Brought forth til a få ut, bor han fram, eller bor han ut, du vet da? Ut ur luvmørene. Det det som vi kommer mammene. Hva vi kommer mest papanen? Jo, det gittnavren. Og et annet, som akkurat nu kommer til mun, det kom til mun i det. Hikka nu, hør nu. Hette lidkjelen. Jeg tog sånn ikke om til at Maria var en jomfru, ikke en modj. Hun var jomfru, var evnorsten hun en jomfru hint, ongen med var kommet etter henne. Høyla i anden kom i henne, og han gæt Jesus, og i henne er mauløyve, vi jomfruhindene 4, kom Jesus til, og ta Jesus ble fødder, ta sprongtest, henne er jomfruhind. Hatt undre. Hatta skal man halda fast vi, og ikkje vikast fra et øynast av et. Veist du, hvis man kallar jomfru Mario for Mario Moi, så det en modj, det en ung utgift kvinna, i første definisjon. Og hvis man kallar Jesus Guds øynbarnason, så han den øynaste som fødder til hans herre. Men det gjør ikke til at Gud endelig pjøst av hans herre feir. Ta kan man godt huksa til at ja, men hon ble neitigen av omkring romerskun hermanon, edla til at Josef hei verir. Han veri her. Han gjørsta. Men så Gud bare sier, jeg velger han her. Og det det som er gnostiske bibelen så du kan sige, tar kalla Jesus hin utvalde. Hin utvalde i herrens. King James sier, the beloved. Her ofta her som det stender, the beloved. Hin hot elska i herrens. Her sier bibelen så Dale Victor, hin utvalde. Tar seg heller en utvalde. Akkurat som at du har en modj, som ikke endelig er jomfru, og hun fører en son, som god veler, og han kallar han sin fyrsta fødda,
Og her drongen ble født her, men Josef er ganske papen så likevel. Så hatt er ikke nå sikkert, hatt det gjør svingrum, her slupper ui, men ta i Marie er en jomfru, og Jesus er Guds øyngittne sonur, så er øyngen slupper ui iver høver. Ja. Jeg husker om at i Atlanta, John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Så hatt det første definisjonen av Jesu føying, av hans komo til ångelen kommer og sier hvordan han skal være. Gid, hun er en jomfru. Kraftens haksta skal skugge i det, og du skal være ved baden, og du skal han være kattlet av sånne gods. Tog at kraftens haksta kom i henne. Tog skulle han være kattlet av sånne gods. Sars du? Han er sånne gods, gave his only begotten son. Han er kattlet av sånne gods, til hele anden kom av henne. Og gæt Jesus og gjennom måløyve. Han er ikke kattlet av sånne gods, til han er den øyneste som er fødder til god og fødder en særlig hatt utvalder. Hvis du hatt trygg var gnostikerne. Gnostikerne er avnokta alt. Jesu Kristi goddomløyka, jomfruføyngsna, gittnaien, opprørsnina, alt tar hetta av öll likla punkten i kristendommen, og tar korruptera av og tar ikke tryggvårst, og tar var ikke godsbøten, tar finker bare manuskripter og skriver av det av, men skriver av det fra koinegriskon til klassisk grikst, tar brøtt og alt. Tar brøtt og det. Ja. Og så er det handferdig av frelston, lærton, i 1800-talen, fra 1800 og midt i 1800-tallet, fram til 1800 og tar arbeid på til 20 år, hemmeligane. Og gav det seg ut i 1801 og så at du hette den teksten som skal brukes nå, den griske teksten altså. Men hver var det farin etter manuskripten til Alexandria. Men hver fører reformatørene etter manuskripten? Antiochia og Byzantium. Bæra. Tog ikke Alexanders, han rydde på rå en gang. Og jeg lyser til at man finner brøv til Desiderius og Erasmus her som man ser at hun ble bjaua av omkron skriftlærdom nere i Vatikanen. Hun ble bjaua at sutja Vatikanus og tar skriva etter fram til og i Vatikanen skriva til Erasmus hva stendur Vatikanus. Her er en god lesehåttur, det er gammalt handel, bla bla bla. Men han tog det ångan tog på rå. Han stål ikke på det. Kjolten til det gammalt handel, det er forholdt at til Trundaltrus, og til varvått til skriva på djauraskin, fullkomlig vel varvått. Han visste hva det var fra. Han visste hva det var fra, visst du? Anna generations, eller tredje generations, handrit av til rette teksten fra rette støven, hvis du hever nok av vittnen. Det er det som er vi Antiochia og Byzantium, det er at du hever så rævelig negv vittner, selv om du ikke hever negv komplett handrit, som er helt gommel, så hever du et hev, og tar du legge deg sui og samanbært alle teksttypene som er det tekstus receptus, så er det så øynut at det er et øyne i hvert annet, og det blir så kraftigt vittne. Det er så størst vittne, altså det er vittner, du vet da. Det er 5.600 handritten, det er vittne. Og det er den teksteren som reformatørene brukte utelukkende. Og pluss og et annet, det eldste handritsbråte som man har gjort, det er bare så lite bråt. Det eldste. Man kan at det er fra år 8 trus
terapetti av ur Matteus evangelium. Man fann det ångstan i Syria alltid. Og så får man å løyta hver det til, så fann, og heter Matteus. Hver, jo tog til kapitlen, tog til versen. Og det ble øyelig spennende, det er alltid å strui, heter det eldste mannen funnet vårt, da. Stola det er noe kritiskt år i sånne versen. Det som kritiskt år, det er et år som ikke finnes i summen handritten, og tar sier at det finnes bare i summen. Og det er et kritiskt år i sånne handritten, som bare er i tekstus receptus, og som manglar i Alexandrisko handritten. Og til året, jeg vet ikke hva året det var, jeg vet ikke hver, men jeg har hørt det her, at det eldste manuskriptet man øyer, det eldste brått, eller lydbrått, det stolar under tekstus receptus. Her var et kritiskt år, som tar lærde seg var kritiskt. Vi kritiserer ikke år. Vi tenker det. Hette det årene god til givet. Jesus sier det. Himmelen og jord skulle genge under, men årene ikke mer skulle ikke genge under. Halleluja. Amen. Hebreer brev 8:5. Til at vi kvann av ønkelen sier han og nøkron sinne. Tu er soner min, henda det hav jeg gitt til. Ikke bare, men gitt det. Amen, amen, amen.